たのその。Ja, nå jo da Ensemble Allegria 10 år. Vi hadde aldri vært her i dag om vi ikke hadde lagt ned så utrolig mye tid og engasjement i orkestret vårt. Hver enkelt musiker har bidratt på denne veien. Og alle legger ned det lille ekstra da, som skal til for at vi får til det resultatet vi ønsker. Det som er spesielt med Ensemble Allegria som kamerorkester er nok at vi har en fast base med musikere som har vært mer eller mindre med siden begynnelsen. Identiteten til Allegria står og faller veldig masse på enkeltmusikerne i orkesteret. Vi er organisert på en måte som er effektivt og der vi får utnytta ressursene til hver enkelt. Det har jo tatt 10 år å komme frem til. Men det er en sånn felles enighet om at det her, hvis det er Allegria-prosjekt, så er det det man prioriterer. Det er også helt avgjørende for at vi skal få det til. Det å spille sammen med noen som du kjenner veldig godt og har vokst opp med omtrent, det gir en helt unik trygghetsfølelse som gjør at en òg tør å satse mer og tør å risikere mer i øyeblikket. Og vi opplever i hvert fall at når du er trygg, så oppstår òg de magiske øyeblikkene. Den følelsen vi har hatt, eller hadde på første konsert for 10 år siden, den er liksom der fremdeles. Og det er den vi leter etter når vi samles og skal spille konsert. Jeg vet at publikum ser når vi har det gøy, og når vi er glad i å spille med hverandre. Og det er noe som hever en konsert med ganske mange hakk. Om 10 år så håper jeg på mange måter at vi er akkurat der vi er i dag. At vi er akkurat den samme gjengen. At vi er akkurat like gode venner. At vi er like glad i å spille sammen. Vi i orkesteret har veldig lyst til å bli gamle sammen. Det er mer en livsstil, det er liksom et vitamin som vi trenger å ta. Allegria har hatt enorm betydning, og ved siden av min kjære mann, så er det min største kjærlighet. Må jeg nesten si da.